Hei, velkommen til min kanal. Jeg skal gjøre en liten introduksjon om meg selv og fortelle litt om hva som kommer til å skje videre på denne YouTube-kanalen. Navnet mitt det Henrik Lunder. Jeg 23 år gammel. Jeg har bodd i Oslo i 4 måneder og jobbet som personlig trener på Sats. Personlig trener noe jeg brenner skikkelig for, siden jeg en person som elsker å komme i kontakt med nye mennesker. Pluss at jeg får den muligheten til å hjelpe mennesker med å nå sine mål innenfor trening og til hverdagslig gjøremål. Ellers så jeg en veldig sporty gutt som elsker å trene. Jeg driver med en treningsform som kalles for calisthenics, eller street workout som noen kaller det. Dette en trening med en egen kroppsvekt, så det vil si at jeg gjør veldig mye pull-ups, dips, push-ups, litt squats kanskje, muscle-ups, litt sånne forskjellige ting da. Så i starten av februar så startet jeg også med konkurranseformen for calisthenics. Det kalles freestyle. Så det her vil si at jeg setter sammen flere øvelser og lager et lite show ut av det da. Så for eksempel jeg setter sammen push-ups-øvelser, sånn som Superman push-ups, jeg setter sammen forskjellige muscle-up og går ned opp i 360, mye sånne ting da. Det greiene her kommer jeg til å bruke fordi jeg meldte meg på NM i Street Workouts. Det her kommer til å foregå i Asker sentrum den 15. juni, og det noe jeg gleder meg utrolig mye til. Siden de har bare kunnet stå på scenen og kunne vise seg frise alle de triksene som jeg har lært opp en måned jeg har trent, og vise virkelig hva street work egentlig det kommer til å bli helt fantastisk. Nå for det kommer jeg til å lage en film. Jeg kommer til å lage flere filmer. Jeg kommer til å lage en film fra NM, pluss at den lørdag 25. mai så skal jeg være med på Street Workout Stand i Rakkestad. Så det egentlig bare å glede seg. Det kommer mye bra fremover. Men hovedgrunnen for at jeg starter med denne YouTube-kanalen, det fordi at jeg vil starte å hjelpe andre. Jeg vil begynne å hjelpe andre som kanskje har slitet med trening, mobbing, selvtillit, og kanskje bare sliter med kroppspress generelt. Det liksom mange av de punktene her, jeg vet at folk her i verden sliter med det. Så det noe jeg alltid har lyst til å ta grep i, men jeg har ikke klart å starte før nå. Jeg tenker at jeg starter å legge ut en film nesten hver uke. Så hvis folk har noen tips til ulike filmer som de vil at jeg skal lage, så egentlig bare å stille spørsmål nede i kommentarfeltet her. Så nå tenkte jeg at jeg skulle vise en liten edit om hva egentlig street workout og hva du kan klare å få til bare med egen kroppsvekt. Så lik, kommenter og abonner, så ses vi neste film. Ha det bra!